Velkommen til OddFantasy på Patreon. Det nærmer seg jul, og vi måtte ha opp juletreet bak meg her. Det er rett og slett litt julestemning ute nå. Snør og greier, så det er mulig vi får en white Christmas i år da. Ingenting er bedre enn det. Det er de små gledene vi må ta med oss. Også når det gjelder Odd i år, tenker jeg, nummer 10 på tabellen, men det her skal ikke handle om laget som helhet, det skal handle mer om enkeltspillere, og jeg tenkte rett og slett å bare gå gjennom del 1 av troppen, starte med keepere og forsvarsspillere. Da kan vi rett og slett starte her da, og rangere fra 1 til 10 hva slags sesong har spillerne hatt. Her er det selvfølgelig litt vanskelig å være helt objektiv også, fordi det handler litt om forventninger man hadde før sesongen også, ikke sant? Hvis man er Odds beste spiller for eksempel, leverer litt under pari, hva gir man da? Kan det godt være en av Odds viktigste spillere likevel. Så. Men en kombinasjon her, min oppfatning av spillernes prestasjoner 2023 i Eliteserien. De som nesten ikke har spilt, de får bare en standard femmer. Vi lar standarden ligge på 5 og 6, da har man litt over middels, som dere selvfølgelig da skjønner, og så videre fra 1 til 10. Det er keeperne da som starter, og ja, dette er jo bare hentet fra Odd, dette her. Nå er jo ikke Leopold Valseth der lenger, men vi må ta med Leopold da, for han sto de første 17 kampene i år. Bråtveit kom inn etterpå, men Leopold Valseth, jeg synes ikke han hadde en like god sesong i år som han hadde i fjor, og det året han slo gjennom i forfjor. Noen tabber litt mer, skal vi si, virket litt mer avslappet og litt mer trygg på at han var på en måte på vei til en ny klubb. Han visste hvordan landet lå, han visste at interessen var stor. Kanskje så slipper han seg ned 5%, og det er nok til da at man kanskje ikke får den ekstreme soliditeten som jeg synes Leo har hatt tidligere i Odd. Så Leo i år får bare en 7er av meg. Det får du tåle, Leo. Du sitter borti Blackburn nå. Det er vel ikke akkurat snø der, men det nærmer seg jul der også. Erstatteren da, Per Christian Vorre Bråtveit. Overrasket meg egentlig at han kom inn og fra dag 1 så veldig komfortabel ut, så trygg ut med ballen i beina. Han er ganske bra på det meste, bra i feltet, rolig, han gjør redningen han skal gjøre og så videre. Så for meg så var Bråtveit et veldig positivt bekjentskap, og jeg tenker sånn også med tanke på at han er født i 1996 her da, så er han jo noen år yngre enn André Hansen. Hadde man visst helt sikkert at Bråtveit kom til å levere det han har levert i Odd, så ja, kunne man kanskje vurdert at Bråtveit var den som skulle bli Odds første keeper på lang sikt. André Hansen har noen år igjen selvfølgelig, han er ikke så gammel, men han kom i hvert fall inn og overrasket meg. Får en 8er av meg Bråtveit, litt ut fra forventningen også, så strålende levert av Odds. Skal vi kalle det midlertidige kriseløsning, midlertidig vikar på keeperplassen. Peder Clausen, han har stått så lite at han får bare en 5er, kommer jo inn på siste kampen fordi Paco vil være litt grei da. Men standard 5er, ikke noe mer å si om det. Jeg synes også Samuel Skre Skjeldal, han får også en standard 5er, det er ikke nok til å si noe mer om det. Men hvis vi hopper videre her da, så kommer vi jo til høvdingen. Og hva skal man gi høvdingen da? Diogo Alberto Suárez Thomas. Altså, Diogo Thomas, han var jo, han kom inn så litt klumset ut, så litt treig ut. Husker jo kampen i Mjøndalen mot Sandefjord som var første. Det så jo helt katastrof ut, men det var jo hele forsvarsfireren som rakna der, lå vel under 0-4 der etter en halvtime, var det ikke det da, hvis ikke jeg husker feil. Han hadde jo da bare vært i klubben i noen få dager, kjente ikke medspillerne eller noe som helst. Etter det så synes jeg Thomas reiste seg veldig, veldig bra. Han var en nøkkelspiller for Odd i en periode. Så faller han på en måte i unåde med Paco da. Det er litt sånn merkelig, Paco har en Paco-sesong, har faser eller perioder som
Noen spillere er inne, noen spillere er ute, og uansett hva de leverer, så er de fortsatt inne eller ute, utifra at det bare er sånn, virker det som. Men Diogo Thomas var inne lenge, leverte veldig mye bra, har selvfølgelig litt tempoproblemer, men flink til å kamuflere det også, så jeg synes ikke vi kan si noe annet enn at Diogo Thomas har levert en veldig solid sesong for Odd. Jeg tror grunnen også da, til at han var plutselig nede på 4.-5. valg utover i sesongen, var at han hadde gitt beskjed om at jeg kommer ikke til å forlenge. Han er klar for nye eventyr, han har lyst på en campingvogn et annet sted i verden neste år, og det var nok en del av grunnen til at han ikke spilte så mye de siste 10-12 rundene av sesongen. Men Thomas, du skal få en åtter, og om du kanskje er litt snilt, så ja, det er jo, si at det er en 7 pluss kanskje da, men det er umulig å ikke ta med eller vippe det opp på grunn av campingvogn, på grunn av hockeysveisen. Helt nydelig type. Diogo Thomas, du får 8. Kasper Glenn Andersen, jeg synes han har vært innpå nok til at vi kan at han fortjener å få en liten vurdering. Jeg synes mye positivt fra Kasper Glenn Andersen. Jeg synes han var bra på veldig mye da han spilte siste hjemmekamp her også da mot Ålesund. Spilte på feil side, er jo høyrebeint, men spilte venstre bekk da, fordi Espen Rudd var høyre bekk. Begge hei gutta da, med 100 år aldersforskjell på bekkene. Det jeg har sett av han i år, synes jeg har vært positivt stort sett. Et bra talent, en forsvarsspiller som helt sikkert kommer til å være aktuell for enda mer spilletid neste år. Så vi håper at han tar det steget, at han virkelig blir god nok på sikt da, til å være en spiller som er i startelveren, eller i hvert fall i de 14, 15, 16 som spiller mest i Odd i løpet av en sesong. Det har han alle muligheter til. Han blir 19 år i februar, så her har han framtiden foran seg, som man bruker å si. Det har jo alle da, det er ingen som har framtiden bak seg, men det er jo et uttrykk som passer på Kasper Glenn Andersen likevel. Skal få en, ja, kan ikke få noe mer enn en sekser, det har ikke vært noe mer enn det, men en sekser, det er over middels det på Kasper Glenn Andersen, så vi setter en sekser der. Sondre Solholm Johansen, ut med korsbåndsskade da for ikke så mange ukene siden nå, tilbake til sommeren, kanskje etter sommeren neste år. Solid i duellene, har også vært viktig for så vidt i det offensive i form av at han er den som liksom binger den krosseren over mot Bakai. Så han har hatt en viktig rolle i en del kamper for Odd i form av at han da setter opp angrepsspill også. Som forsvarsspiller så er det det fysiske, det er duellkraften og så videre. Passningsstyrken hans er på de lange passingene, da, krosserne, så er det jo veldig bra. Den har naila, men det er klart at når det går litt fortere langs bakken og det er litt mer forflytninger og intensitet på mindre områder, så er det selvfølgelig svakheten til Solholm også. Så han er en murbrekker, han er en litt sånn, skal vi si, litt primitiv stoppertype, men ikke sånn helt primitiv heller. Så jeg synes Sondre Solholm Johansen har vært et ganske positivt bekjentskap i Odd i år. Han skal få en 7 av meg for det han har levert i år. Synd at han røyker på den korsbåndsskaden da er han ute en god stund. Neste gjengen i rekka her da, siste som står oppført som forsvarsspillere her på hos Odd på nettsida deres, det er Bakai, Hagen og Rudd. Vi starter med Bakai, som er Odds, dette er jo på en måte et, ikke problem kanskje, men en liten utfordring som Odd bør ta tak i. Og det kommer de sikkert å gjøre også, fordi Bakai, han er den eneste anerkjente venstrebekken i Odd nå. Hadde jo Kitolano der, ikke sant? Hadde Gilly Rolandsson, som egentlig ikke var høyre-venstrebekk, men som spilte foran Bakai i perioder i fjor. I år så har det vært Bakai sin posisjon uansett, men det betyr ikke at han har gjort en dårlig sesong. Jeg synes Bakai har vært veldig god i år. Han har vært stabil. Han er en toveispiller. Han leverer noen assister innimellom. Han har levert scoring. Han
Er fortsatt ganske ung, da, om jeg husker på det. Han blir 23 år i april, så her er det klart at han kan bli bedre, og det kommer han sikkert til å bli også. Men det han har levert i år, er likevel, skal vi si, bra nok, da, for Odd. Og bedre enn det jeg hadde trodd. Så Bakai, han skal få en Ja, jeg har jo sagt før, faktisk, og mener det også, at i Odds spillestil og måten de ønsker å angripe på, så er faktisk Bakai i perioder Odds viktigste angrepsvåpen. Tro det eller ei, det høres jo ganske paradoksalt ut, da, men det er jo et merkelig Paco-system. De spiller med Bakai som går lengre fram enn alle de andre, og så kommer crosseren fra Solholm, for eksempel, så Nei, jeg tror nesten, da, ut ifra det jeg hadde forventa og det han har levert, spilt Bare hoppe over på det også, for å sjekke hvor mange kamper Bakai har spilt. Jeg tror han har spilt omtrent alltid, ja. 29 kamper, én scoring. Ja, jeg syns vi må kalle dette her stabilitet på bra nivå og ok prestasjoner. Bakai, du skal få en åtter av julenissen Tom her i dag. Ikke direkte ufortjent, det er ikke det jeg mener, men det er et sted mellom 7 og 8. Vi gir Bakai en åtter, da, så for å markere at han har gjort det bra. Steffen Hagen, igjen, det er ganske utrolig, i en alder av hvor gammel er Steffen nå? Må vi regne her, da? 86. Han blir 38, da, i mars. Likevel spilt alle kampene. Det er ganske utrolig. Har han ikke det, da? Mener han gjorde det? 30 kamper, ja. Det er sterkt, det, av gamle far. Bra sesong av Steffen Hagen igjen. Men det er klart at man mister noe når man runder 34-35. De fleste gjør det. Til og med Thiago Silva er litt hemma av det, da. Selv om det er Hagen og Silva er vel to av de man kan si ikke er så veldig prega av alderen sin, tross alt. Men Odd har akseptert, da, at de har, som det prates om i Odd, i trenerteamet og i klubben. Det er ikke noe hemmelighet, det, at en av problemene til Odd er mangel på fart bakover. Det er kanskje grunnen, da, til at de er veldig dype, blir defensive i perioder, fordi de kan ikke stå for høyt, for da er det veldig sårbart hvis de blir løpt i tvers igjennom. Steffen Hagen er en av grunnene til det, han også, men samtidig så er han jo kapteinen. Han er den som dirigerer, han er limet, han er trygg med ballen, Steffen også. Så ny solid sesong av Steffen Hagen. Jeg syns nesten vi må gi en åtter til Captain Fantastic der også. Så bra igjen, det, av Steffen Hagen. Ikke spektakulært, men typisk Hagen-stil. Stabilt og trygt og godt. Så er det Espen Ruud, da, som er 40 år i februar. Det i seg sjøl er jo veldig imponerende, da, men at han i tillegg fortsatt har denne evnen her til å score mål og bidra så mye som han gjør. Hvor mange mål det endte på? Det endte på 4 mål, da, fra høyrebekken på 24 kamper. Eneste, kan man si, negative med Ruud er egentlig at han Det er ikke så rart, da, uansett, men han får mye kort, så han er ute noen kamper i løpet av sesongen pga. det. 7 gule kort i år, 4 skåringer. Mange viktige nøkkelpasninger offensivt, også assister, selvfølgelig. Vi så en fantastisk assist til Mikael Ingebrigtsen mot Ålesund sist, blant annet. Så utrolig nok så er Ruud en nøkkelspiller i Odd ennå. Så kan man jo si Ja, Ruud leverer, Ruud scorer, men er det likevel et tegn på at et symptom, ikke symptom, men er tiendeplassen, da? Tiendeplassen til Odd, er den på en måte likevel et symptom på at spillere som Hagen og Ruud og noen av gutta her ikke holder det nivået som de beste Altså, hvis man sammenligner Ruud med Wembangomo, for eksempel, i Glimt. Sammenligne Bakai med Pereira i Rosenborg eller med Haugen i Molde, så kan man godt si at
Ja, det er, Bakaya har levert en bra sesong, men det er jo på en måte et godt hakk under der lista ligger også, da, for å være på blant de tre-fire beste i Norge. Så bra sesong av Espen Ruud, kan ikke forvente eller forlange noe som helst mer. Skal få en åtter for det, Espen Ruud også. Er ikke noe, det er nesten ikke mulig å gjøre noe annet, men samtidig så kan det være at han er, eller kan, jeg mener at han er et av de punktene i laget som man rett og slett må analysere enda litt bedre. Det er greit å score noen mål osv., men hva med det defensive? Hva med tempo? Hva med alle de gule korta som man da kanskje får fordi man mangler litt tempo osv.? Altså et lag kan gjerne være bedre med en annen type høyrebekk som kanskje ikke scorer så mye mål, eller som har så mange assister som Espen Ruud har. Det er ikke den eneste måten å måle det kollektiv, altså en spillers bidrag inn i det kollektive laget. Mange av de beste bekkene i verden har nødvendigvis ikke skåret så mye mål som Espen Ruud. Det betyr jo ikke at Espen Ruud er bedre enn de, liksom, for det. Så det er ikke sånn at 2 pluss 2 er 4 alltid i fotball. Men som en bidragsyter både på og utafor banen i år, Espen Ruud, han får en åtter. Det var det vi gir oss der i denne sendinga her. Det kommer en del to, selvfølgelig, der vi må se på midtbane og angrep også. Men foreløpig så er det noen fine åttere her. Det har vært mye bra også. Odd slipper jo ikke til så veldig mye, da. Så forsvarsgjengen, de har for så vidt levert på et akseptabelt nivå. Bli med videre, da, så ses vi på gjennomgangen av midtbane og angrep også her på Patreon. Bli med videre utover i jula og desember. Det kommer mye stoff her, ikke bare del to av dette her. Men får prøve å se litt nærmere på hva Odd trenger, og hva de har mangla i året osv. Men for nå så sier vi bare fortsatt god lørdag. Nyt snøen og julestemningen, så ses vi snart igjen.